I noen oppgaver kan det bli gitt at du skal løse et ligningssett. Et ligningssett består av to eller flere ligninger, som da er kjennetegn at det er to eller flere ukjente variabler. I dette tilfellet har vi to ligninger i settet, som da har to ukjente, x og y. Ved hjelp av de to ligningene sett opp mot hverandre, kan vi finne hvilken verdi x har og y har. Hvis du blir gitt en slik oppgave på del 2 på eksamen, kan det å bruke GeoGebra hjelpe deg med å spare tid. Men det kan også være ganske lurt å vite hvordan du gjør dette da for hånd. Når vi da skal løse et ligningssett i GeoGebra, så er det slik at mange sier at du må gjøre om på den formen som står her. Altså gjøre om det som står her til slik som det står her. Men i GeoGebra så trenger du ikke dette. Du kan skrive det inn akkurat slik det står, så vil GeoGebra hjelpe deg videre. Så vi gjør det. Skriv inn det første. 2x minus y pluss 1 er lik 0. Trykker vi enter, kan vi se at vi får en rett linje, og GeoGebra endrer litt på det vi skrev inn ved å flytte et tall over og endre fortegn. Vi kan da skrive inn den neste, som er y er lik minus x pluss 4. Trykker vi enter, kan vi se at vi får opp en linje til. Ønsker vi at da de funksjonene som vi nå har skrevet inn, for y er lik er jo en slags funksjon, men ønsker vi at begge to da skal være på y er lik-formen, kan vi høyreklikke på den som ikke er det, altså denne. Høyreklikker vi, så kan vi se at alternativet ligning y er lik ax pluss b kommer opp. Klikker du på denne, kan du se at GeoGebra gjør om da ligningen til slik den andre også ser ut. Dette er da en måte som får det til å se litt mer ryddig ut. Men når du nå skal finne løsningen, så skal vi gå over til grafikkfeltet og se på linjene. Vi kan se at begge linjene krysser da i et punkt, altså her, og finner vi verktøyet skjæring mellom to objekt, og holder over der og trykker, kan vi se at punkt A dukker opp. Punkt A har da koordinatet 1, 3, altså krysser linjene der x er lik 1 og y er lik 3. Dette kan vi også lese av hvis vi da peker med hjelp av vektorene slik. Her kan vi da se at punktet går ned og krysser da 1 på x-aksen og 3 på y-aksen. Altså er svaret på dette ligningssettet x er lik 1 og y er lik 3. Og dette er da slik du enkelt kan løse et ligningssett i GeoGebra.